Hei, og velkommen til Bak scenen. Jeg heter Trond Harald Hansen, og I denne podcastserien skal jeg finne ut hva som skjer på baksiden av norsk showbiz-bransje. Enten det produsenter, skuespillere eller artister. Og I dagens episode får jeg besøk av en som skuespiller, instruktør, koreograf, han danser og tekstforfatter. Han har hatt mange roller I revyr, musikaler, farser, film, TV og teater. Dette en stor glede. Du hører på Bak scenen, og her Dag Voksås. Bak scenen med Trond Harald Hansen. Hva det som inspirerte deg til et liv I showbiz? Ja, da jeg var veldig liten, så det vi snakker jo om 60-tallet, da var det bare en kanal på TV. Og jeg skjønte veldig tidlig at jeg var litt rar, litt annerledes. Men jeg skjønte ikke hva det var og hva jeg ville. Men jeg tror at jeg ble inspirert mest av å se sånne revyklipp I sort-hvitt som TV sendte den gangen. Da var det omtrent ikke noe underholdning annet enn litt på lørdagskvelden, og da var det veldig ofte så ble revynummer på Chat Noir og Edderkoppen laget på nytt igjen for TV, og veldig ofte den gangen så dro de jo til og med opp mellom forestillingene, for de hadde ofte to, I store studio, og gjorde ting live på radio og ble kjørt ned til neste forestilling. Så takk til være NRK så har man veldig mye norsk revystoff i arkivet. Og jeg tror det var der jeg oppdaget at det var noen som kunne få andre til å le, og det var noe som het humor. Samtidig som jeg bladde veldig mye I ukeblader og leste vitsetegninger, og fant en vitsetegner som gikk igjen veldig mye som het Joker, som jeg senere fikk jobbe veldig mye med. Han flyttet til Fredrikstad etter hvert og skrev en del lystspill I flere år som jeg var med. Og han hadde en sånn egen surrealistisk, merkelig verden. Og det var dette her jeg fant etter hvert. På den ene siden den veldig rare surrealistiske verden til den vitsetegneren, som var helt annerledes vitsetegner enn sånn helt I dagen poenger, og på den andre siden mer sånn skvalagøy nummer som Juster og andre gjorde. Og da skjønte jeg at her et eller annet, men jeg visste jo ikke hva teater var og skjønte ikke noe av det, men det sagt at hvis man har en sånn trang til noe man vil og må gjøre, så finner den utløp et eller annet sted hvis du nødt til å gjøre det. Begynte det her allerede på skolen da? Ja, altså det den klassiske med, som veldig mange kolleger og sånn har opplevd også, at man klassens klovn, for man skjønner at hvis man sier eller gjør et eller annet morsomt, så får man medelever til å le, og ofte så det jo også sånn at det veldig få komikere som sterke og slåsskjemper, så de finner ut at en mulighet for å ikke bli mobbing, heter jo ikke den gangen, da, men for å bli ertet, som det heter, eller å bli slått av de der sterke gutta I klassen og I parallellklasser, så får du dine medelever til å le I stedet, og da lar de deg være I fred, for det blir en sånn slags hoffnar. Ja, ikke sant? Ja. Litt status på grunn av det. Ja, og litt frivillig så går du rett I veggen, og du går på trynet, og du heller vann over deg selv og sånn, fordi at da ler dem, men da I hvert fall du selv som påfører deg de skadene, I stedet for at andre gjør det. Ikke sant. Og så kommer du dem litt I forkjøpet, hvis du ser en annen medlem som skal smøre til deg I friminutter, så tar og løper rett inn I en murvegg og blir skadet på den måten, så ler de andre. Og det en sånn begynnelse på en slags rus, at du får folk til å le, det er noe du blir avhengig av etter hvert. Hva slags utdannelse valgte du å ta da? Nei, ikke noe. Ikke noe? Nei, jeg gikk gymnaset, som det heter en gang, det heter jo ikke lenger nå, jeg vet ikke hva det heter, men videregående heter det. Ja, videregående. Ja, på Nissen skole, fordi at der var det dramalinje, og den hadde bare vært I noen få år. Det var den eneste skolen I Oslo. Jeg gikk ungdomsskolen, altså etter 7., 8., 9. og en valgfri 10. år, på Rosenhoff skole I Oslo, fordi der var det, jeg tror det var 5 timer I uken drama.
Men det var ingen som visste hva drama var det. Man ble satt til å se på en vegg og skulle finne farver og late som man var en sommerfugl og sånne merkelige ting. Jeg synes bare det var tåpelig. Men det skulle være så dypt og så alvorlig. Og når det da var på tide å gå på gymnasiet, så maste jeg meg til nissen, selv om mine foreldre ikke skjønte noe av dette her, og særlig min far skammet seg veldig fordi at hva er det din sønn driver med? Nei, han driver med sånn teatertull. Den gang var det pinlig, nå er det jo sikkert en status for foreldre at, at barnet har gått til scenen. I vår tid skal jo alle være skuespillere. Det var det Arve Oppsal sa til meg, min gode venn Arve Oppsal, som jeg besøkte på sykehuset like før han døde. Da lå han der og hadde nettopp gått gjennom dagens aviser, det var ikke noe annet å gjøre når det ligger i senga. Og så hadde han tydeligvis lest da om forskjellige ting, som sa han, nå er alle skuespillere nå. Sa han. Og da hadde han vel lest om en eller annen som hadde hatt en replikk i Hotel Cæsar, eller sånn, som ble kalt Cæsar-stjerne. Ikke sant? Så i dag er det nok omvendt, at hvis noen spør hva gjør din sønn, nei, han driver med sånn finanstull, kanskje da foreldrene svarer, som ville vært veldig respektabelt den gangen hvor min far svarte at han driver med sånn teatertull. Så tidene forandrer seg, men da var det drama på nissen, og der kunne man sette opp ting, og der gikk jeg 3 år, og der satt man opp lystige revyer, og jeg laget en musical-versjon av Den innbilt syke, for da hadde jeg oppdaget at det fantes noe som het musicaler, filmmusicaler, og ble veldig betatt av det, som jeg fremdeles er. Det er liksom stumfilm og musicaler, amerikanske sådanne, som jeg har sett og lest mest om. Det er jo ytterpunktene, da. Ja, med at noe er basert på absolutt lyd, og noe er basert på ikke-lyd. Mm. Og mine to store helter som jeg har hatt med gjennom hele livet, og som jeg har basert egentlig alt jeg har gjort på, er Buster Keaton og Fred Astaire, og det er en veldig merkelig kombinasjon i seg selv. Men disse har jo stått så sterkt at jeg har jo vært i Hollywood og besøkt deres grav. Jeg har blitt god venn med Fred Astaires datter. Jeg besøkte den eneste gjenlevende i 1986 som hadde spilt mot Keaton i hans mest kjente film Generalen. Så jeg er veldig glad for at jeg har oppsøkt veldig mye av det jeg har idolisert. Det er jo ikke noe tvil om at dette her er en stor del av livet. Og har du hatt mye humor hjemme som har påvirket deg? Jeg sier nei, men nettopp fordi det ikke var det, så tror jeg det sporet til det. Min mor var veldig morsom. Hun kunne være kvikk og hadde poenger og sånn. Men dette var jo på den tiden hvor man skulle være alvorlig, som Norge er kjent for. Min far kom fra det høye, mørke nord og var så alvorlig som han kan få blitt, og lo aldri. Og nettopp derfor så var litt sånn, ja, han fikk en ørefik ofte, og han var ikke akkurat voldelig, men han var ikke noen mild fyr, og nettopp på grunn av det så tror jeg så det absurde, merkelige i det. Altså, han kunne i fullt alvor si, når vi satt oss ned julaften for å spise min mor og min far og meg, så kunne han se vennlig men bestemt på meg og si, spis maten din, gutt, det er jul. Og sånne ting synes jeg var fantastisk morsomt. Sånne ting tror jeg inspirerte meg til den der surrealistiske humoren med gravalvorlige mennesker. Joker, han vitsetegneren, har en tegning av en veldig streng mann, sånn i hatt og frakk og slips, og sånn snakkeboble hvor han bare sier, humor er tull. Og det er veldig enkelt, men det er så veldig riktig, og sånn var det jeg følte når jeg vokste opp på 60-70-tallet, at det var alvorlige menn som bare sa at humor er tull. Og det er jo noe med at jo mer alvorlig og seriøst man tar seg selv, jo mer latterlig blir man.
Det blir det, ja, det har gått igjen i hele historien, og det var jo nettopp det min far og likesinnede var. De hadde ikke humor og tok alt så seriøst at det i seg selv ble humor. Stilig. Men det som jeg synes har vært interessant er at veldig mange av de jeg som liten så opp til og ikke ante tenkte på i det hele tatt at jeg kom til å møte, spilte jeg jo senere med. Altså, jeg husker Rolf og Harald kom og innførte en ny type humor. Så var jo det helt fantastisk, og det var en ny verden. Men jeg visste jo ikke den gangen at jeg kom til å både bli god venn med dem og spille med dem på scenen. Henke Kolstad, Lasse Kolstad, Sverre Vilberg, Arve Oppsal, alle disse her som man da hadde sett på som litt, som man plutselig sto på scenen sammen med. Det er litt sånn æresfrykt. Det blir vel det, ja. Ja, men jeg er veldig glad for at jeg kom inn på den tiden, at jeg opplevde å være med de store på mange måter. Det var jo en helt egen generasjon og en helt egen klasse. Ja, da var det så få. Jeg ble også god venn med Nora Brokstedt, og nå er det sikkert mange som hører på som ikke vet hvem Inger Jakobsen var, men hun var også en sånn Nora Brokstedt-sangerinne, veldig, veldig god, og jeg spurte Inger Jakobsen en gang, for jeg fikk jobbe med henne også, jeg fikk ha regi på henne, og da sa jeg, når du holdt på, var på toppen i sin tid og sånn, var det stor konkurranse? Nei, det var Nora og meg, sa han. Så du vet, nå, som jeg var inne på, nå skal alle stå på scenen, og veldig mange tror at det er så lett at sånne idol, ja, men bare synger rent og kan teksten, så er det nok. Det er jo ikke nok. Det er jo mye bedre å høre på en som ikke har en stor stemme, men som kan formidle. Så mange tror nok at dette her er veldig enkelt, det er bare å lære seg noe uten at også gå på en scene. Men den gangen så var det jo også bare en kanal, ikke sant? Folk gikk på revy, de hadde kanskje råd til å gå på en forestilling i året. Det het seg den gangen at en billett skulle ikke koste, en revybillett skulle ikke koste mer enn en halv flaske Oddevi. Det fortalte Alfred Næss meg, som jeg bodde hjemme hos i flere år og lærte mye av han. Han var jo den første som levde av å være revyforfatter. Og han sa også når han skrev at jeg skriver for hun i den hvite blusa. Den dama som sleit og jobba som kanskje var husmor eller sto i butikk eller sånt, og som en gang i året unnet seg å gå på revy og tok på seg den fine hvite blusen sin og fikk en annen opplevelse. Det var det han skrev for. Og det er jo det revy også opprinnelig er. Det er teater for vanlige folk, for allmuen, hvor øvrigheta skal få passet sitt påskrevet. Og det var jo også en helt annen tid, hvor man da var ute bare en gang i året, mens nå så er man liksom ute kanskje en 3-4-5 ganger i løpet av et år. Og se på noe, ja. Mm-hmm. Ja, selv om billettpriset nå er mye verre enn halv Oddvi, nå er det vel snart, ja. Det er jeg håper på en god konjakker nå. Ja, kanskje flere. Så til tross for at billettprisene har skutt i været, så er det jo, som du sier, folk går og ser. Men nå er jo ikke systemet sånn som det var lenger før. Altså, til og med da jeg holdt på med revy, så spilte man jo en revy i et helt år, og noen ganger i 1,5 år. Og nå er det sånn at noe går i 10 dager, og så kommer noe annet som går i 3 dager, og så kommer noe som går i 1 uke, og det tror jeg forvirrer publikum mye også. Men sånn har jo blitt, i og med at vi har fått, da i Oslo i hvert fall, latter, hvor man kan se 2-3 forskjellige ting, og det er mye mer fragmentert enn det var før. Da var det noen få teater, og der visste du hva som gikk det året. Men nå er det så veldig mye å gå på. Og det er jo bra at man har mye variert, men jeg tror at for mange publikummer blir det litt forvirrende også. Det er jo flere som får muligheten, og så er det vel kanskje sånn at man lodder stemninga, altså hvis en forestilling går
bra, så tar man ikke den av. Men hvis en forestilling går litt sånn middel, så kan det hende at det bare blir de oppsatte forestillingene, og så ferdig med det. Ja, men jeg har jo vært borte i nå de siste årene, når man skal spille et eller annet, så får man høre at det, og vi, men vi skal spille mange forestillinger, altså vi skal spille 7. Og vi spilte jo 150 og 200 og sånn på januar i sin tid. Men revyen er jo ikke lenger, altså revyen lever veldig godt utenom Oslo, men det er jo ja, en 12-14 år eller sånt nå siden vi hadde revy i Oslo sist. Da Tom Sterry gjenåpnet Edderkoppen. Hva er det som gjør at revy ikke er så stort i Oslo lenger? Nei, jeg tror ikke det er noe spesiell forklaring på det annet enn en revy er jo veldig, veldig, veldig dyr å sette opp. Der skal du ha et ensemble på kanskje 6-7 stykker, og så skal du ha da i tillegg en ballett, og så skal du ha et 12-mannsorkester gjerne, i hvert fall en 9-10-11 mann, og det skal arrangeres musikk til halvparten av numrene i hvert fall, og en koreograf må inn, og det er så mange som skal ha betalt. Og da en produsent som finner ut at ja, men jeg kan hyre ett eller to mennesker, en stand-up eller noe sånt, og ha mye mindre utgifter, og kanskje tjene nesten like mye. Men du har jo fremdeles sånne som folketeatere, som satser forferdelig mange millioner på noe de ikke vet de får inn. Jeg skjønner ikke at de tør, men det er bra at det er noen igjen som tør å satse på noe. Men jeg skjønner det godt, hadde jeg vært en produsent som hadde hatt valget mellom å ha en haug med ansatte eller ett menneske, så tror jeg hadde valgt det siste. Valget blir lett. Ja, ja. Og de revyene som, det finnes jo unntak, men de fleste revyene som er rundt om i landet, det er jo amatør- eller semi-amatør-revyer, lokalrevyer som man antagelig ikke, altså det er ikke de kostnadene. Men og hvis noen som ikke er profesjonelle skal sette opp noe, så er det veldig lett å ty til revy, fordi at skal du sette opp en farse eller noe sånt, så må man jo være dreven skuespiller, hvis ikke så blir det ofte pinlig. Og en revy kan bestå av 24 små nummer, da kan du skrive en liten sketsj om noe, og så en vise om noe annet, i stedet for å ha en stor handling. Det er på en måte en lettere form for noen som ikke nødvendigvis er profesjonelle. Hvordan var din egen vei da, fra skolen og inn i teaterlivet? Ja, det bare skled videre på en eller annen måte. Det er det der som jeg var inne på, at hvis du virkelig må det, så skjer det. Da, ja, for å ta det raskt, da, så gikk jeg på Nissen, og da hadde det ikke vært russrevy på flere år, og så bestemte man seg for at man skulle ha det igjen, og der var ikke jeg med, men jeg meldte meg på til den. Og da fikk de Andreas Diesen fra NRK til å skulle sette opp den, og han og jeg fant hverandre veldig mye i at han var veldig inne i musicaler, og jeg var inne i musicaler, og han kom jo fra en revyfamilie, og jeg var interessert i revy og sånn. Så han begynte å ta meg med i ting, små ting å gjøre i NRK, i underholdningsprogrammer, og så ble det mer og mer å gjøre der, og så satte vi opp flere russrevyer, og så satte jeg opp en russrevy hvor Einar Skanke og Alfred Næss kom og så på, for de hadde også begynt med russrevyer i sin tid. Når de inntok Chat Noir sent på 50-tallet, så ble de av pressen betegnet som revyprinsene, skal nå overta Chat Noir. Så de var ikke som folk flest og presse som ser på russrevy som noe latterlig. De, selv om de da hadde vært profesjonelle og holdt på i flere tiår, så kom de fremdeles og så på russrevyen for å se hvordan revyformen der var, og da kom jeg og pratet med dem, og så mente de at kanskje du skal gjøre noe hos oss, og så fikk man en liten sak å gjøre på
på ABC-teatret hos Einar Skanke, og så ble det mer og mer. Og jeg var da i alle årene i Stall Skanke i stedet for Stall Frøland, som holdt på Chat Noir, så det var alltid den store revykrigen. Og da, man lærer jo så veldig mye. Ikke et vondt ord om statsstøttede teater, men på privatteatret så må jo alle gjøre alt selv. Og det er ikke noe sånn at nå er klokken tre, så nå må vi gå hjem. Du blir der til det er ferdig. Og om du så er skuespiller, så blir du satt til, kan du male den dekorasjonen der, for den må være ferdig. Og så jobber man til tre om natta for å få alt i havn. Så man lærer så veldig mye samtidig generelt om teater. Det blir vel en mer dugnadsånd også da? Ja, nå har jeg vært innom statsstøttet til teater også, og synes at det har vært fantastisk, men det er nok litt mer sånn samlet intimitet på et privatteater, for du er mye mer tett, og alle gjør alt, ja. Den første opptreden som du hadde på teaterscene, var det på Oslo Nye? Ja, 1980. På en, ja. Da hadde jeg avlagt en prøve der, for det kunne man gjøre. Det var også litt rart, det var Bartal Halle, tror jeg, som da var teatersjef, og så, og den gangen så var jeg frekk, og jeg var ikke frekk egentlig, men jeg turte å gjøre ting som jeg ikke ville turt i dag. Altså den gangen så fikk jeg tak i Fred Astaires privatnummer og ringte over til han. Jeg var mye frekkere. Og jeg ringte til Oslo Nye og sa at jeg vil gjøre teater. Er det noe å gjøre? Kan jeg avlegge prøve og mase meg til det? Og avla en prøve, og det er ganske fælt for en sånn nesten tom sal, med teatersjefen et par til andre, hvor man da setter sammen, i hvert fall da satt sammen, et kvarter av forskjellige ting. Og den gang så visste jeg ikke noe, det hadde vært i dag, altså, jeg skjønner jo nå i ettertid at jeg kunne ingenting. Men du tror jo at du kan det, for du tror det er så lett. Men etter hvert så skjønner man jo at den gangen så kunne jeg ingenting. Men da husker jeg det var klokka 10 om morgenen eller sånt, og så ser jeg ut i salen, så ser jeg Arve Oppsal sitter der. Og du vet, når du ikke kjente Arve, så var du litt redden, fordi han fremstod jo alltid som en sånn buldrebass, sånn som kjefta og smelte, og han var ikke noen mild mann som han egentlig var hvis du først kjente den. Arve var jo den som tok vare på alle blomstene etter en premierefest, de som ingen tok med seg hjem og som ikke ble hentet, for oh, ja. Blomster må ha det bra, sånn faren sa. Han var veldig snill, veldig rettferdig. Men jeg visste jo ikke det den gangen, og så i det jeg skal begynne så ser jeg han sitter der, og det holdt på å ødelegge alt sammen. Men så da hadde jeg ikke møtt noen teaterfolk før, og så etter dette her, Arve var nok bare innom for å hente noe eller noe sånt, før han skulle på noen prøver eller noe sånt, så gikk jeg på han på vei ut bakveien der, og da sa han til meg, det var jævlig bra det der du gjorde på scenen. Og da tenkte jeg at jøss, det var en veldig oppmuntring fra han, og senere så jobbet vi jo veldig mye sammen på mange ting, og ble veldig gode venner. Men det var den første jeg gjorde, og det var i Trond Lies oppsetning av Snøhvite og de syv dverger, som var da omskrevet på en måte, for når folk da spør, var du en av dvergene? Nei. Ja, det var ikke prinsen? Nei. Og det er ikke flere mannlige roller, men de hadde skrevet inn en slags gresk kor da, en kammertjener på slottet og en sånn tjenestejente som liksom var et sånn kjærestepar. Og jeg var han, og Kjersti Holmen var hun andre. Ja. Så jeg fikk min debut sammen med Kjersti Holmen, og hun er jo en veldig bestemt dame som kan fag og vet hvordan det skal være, så det var også litt skremmende. Så vi gikk gjennom, altså vi gikk mellom scenene og fortalte egentlig til hverandre, men egentlig til publikum, har du hørt hva som har skjedd nå, og nå skal snø ut sånn og sånn. Men det var en veldig kjempesuksess, fordi at den var skrevet og satt opp litt sånn
for voksne også, som man må på et barneteater. I de senere årene så har jeg selv skrevet veldig mange stykker for barn med den der traktoren, den lille traktoren Gråtass. Gråtass, ja. Ja, og har oppdaget da etter at jeg har skrevet stykkene at jeg har skrevet litt revyaktig, og har automatisk lagt inn på hver femte side eller sånt, og en eller annen liten sånn voksensak som man ikke må dvele ved, men at det bare går videre, går over hodene på barna, men de voksne får det med seg. Ja, ikke sant? Fordi da følger de voksne med også, så slipper barna å si at mor og far, hvem de har med, bare sitter og gjesper og ser på klokka. Og vi har fått veldig mange tilbakemeldinger på at det var jo jævlig morsomt for voksne også. Ja, og det er jo de voksne som egentlig kjøper billettene, så... og tar med seg unga, ja. Ja, og det tror jeg ubevisst at jeg lærte noe av på den snøhvit forestillingen, hvor det var jo, dvergene ble jo spilt av til dels veldig seriøse skuespillere, og Arve Oppsal og sånn, og de satt da i dverghullet sin og leste avis som het Dvergens Gang. Det var veldig, veldig mye sånne småting, som gjorde at det var veldig morsomt for voksne også. Og det var veldig fint å begynne der, men andre året hvor den skulle settes opp igjen, så måtte jeg la være å være med, for da fikk jeg tilbud fra Einar Skankom å spille revy. Ja. Det ble vel revy 83, ble det? Nei, det begynte med en før det, Takk bare glad. Oh, ja. I 81, så vi da spilte et år. Den gang så spilte vi, vi hadde fri søndag, det ga seg selv egentlig, men så hadde vi også fri mandag, fordi da gikk ikke folk noe særlig ut, men så spilte vi tirsdag, onsdag, torsdag, fredag og lørdag, og to på fredag og to på lørdag. Og etter hvert så har man kuttet ut tirsdagene, og mange steder så kutter man ut onsdagene også, så man spiller egentlig bare torsdag, fredag og lørdag. Noen spiller bare fredag og lørdag. Men det var Jon Skolmen, Inge-Lise Rypdal, Heide Steen, og Jon Eikmo og meg, og lærte veldig mye, og revy 83 var den etterpå, ja, og da kjørte jo Frøland samtidig sine revyer på Chat Noir, så det var en sterk konkurranse. Det var vel i året han hadde hentet inn dansere, var det ikke det? Jeg husker ikke hvilket år han gjorde det, men han gjorde jo det etter hva Tore Ryne har fortalt meg. Det var vel tredje revyen eller noe sånt nå. Hvor dette har jo da Tore fortalt, men hvor han og Frøland hadde sittet og sett på opptak av forrige revy og sagt at det er ikke kjempefint, det er flott og det er glittrende og det er fint, for det var jo det da Frøland lavet, og så hadde Tore sagt at ja, det er bare så synd at balletten er så rotete. Ja, du har jo rett i det, jeg hadde og det Frøland sagt, det var ikke så presise egentlig. Og da var det jo Frøland hadde bestemt seg for at ja, men da forbedrer vi det, da hentet jeg en, det var vel 9 eller noe sånt, og det hentet fra Broadway. Mm. Og hadde dratt over der og blitt ledd av, fordi her kom det en liten fjott fra Norge og skulle ha ballettjenter over, men når de hadde ledd seg ferdig på Broadway, så hadde de jo fortalt at ja, men du skjønner, da må du ha skriftlig at du sørger for at de får lønn i et år, du må ha skriftlig at de har et sted å bo, og flere sånne ting. Og Frøland gikk, dro hjem og ordnet det på en måned i samarbeid med utenriksdepartementet, og dro tilbake igjen og hadde alt i orden, så da kunne han ha audition der borte, og de dro hjem 9 jenter. Og det var veldig mye skriverier om, og Norsk Ballettforbund protesterte og sa at vi har bra nok jenter her og så, men de kunne ikke gjøre noe, etter hva jeg husker. Men det jeg ble fortalt er jo at det var det vi var inne på i sted med å jobbe på privatteater, at da er ikke prøvene ferdig klokka 3. Da jobber du til alt er ferdig. Og da, som Tore fortalte, så var det jo, når prøvene begynte, så sluttet de andre klokken 3, de jentene, og sa at ja, nå er vi ferdige for i dag, de norske jentene. Hvorfor det? Sa de amerikanske jentene. Nei, for vi slutter klokken 3. Nei, men vi må jo være her til vi kan det, til vi har det ferdig, sa de amerikanske jentene. Nei, men det er sånn i Norge at vi slutter klokken 3.
sa de, ja, men i Norge, nei, i Amerika så holder vi på til vi kan det, og så kom det fra mørket. Det har blitt sånn i Norge også fra i dag, og det var Frøland som satt etter mørket og hørte på dette her. Og som Tore sier, det gagnet alle, fordi de norske jentene ble bedre også, for de forsto at ja, de fikk en sånn tillitsfølelse fra de amerikanske som sa at ja, men vi gjør ikke annet til, dette er bra, dette får vi til, og dro med seg de norske som da etter hvert syntes var helt greit å jobbe så lenge de orket for å få det så bra som mulig. Guri Skanke var jo innom her for noen uker siden, og hun fortalte det at på ABC så gjorde de en slags parodi ved å sette opp speil, så det da ja. Så ut som det var en hev av... Speildansen var jeg som koreograferte den. Jeg hadde koreografi på jentene da. Da var Hilde Lyron med og Guri Skanke. Guri Skanke hadde jeg hatt med en russerevy før, men jeg tror ikke hun hadde gjort noe spesielt annet, selv om hun var niesen av Einar, og Hilde kom bare tilfeldigvis innom, og hvis du ser bilder fra Hilde den gangen, så hun helt annerledes ut. Oh, ja. Altså, det var sånn veldig mørk, og tung, mørk sminke og sånn. Så det var det første de gjorde, og så var det et par jenter til. Og den speildansen var, det så ut som det var flere, og det var jo en fjerde i hatten for Skanke, hvor det var en kritiker, tror det var Arbeiderblad, som da anmeldte den revyen, og 14 dager senere så anmeldte han Dag Frølands revy, som da hadde 18 jenter, og sa at ja, jeg tror heller jeg takker meg til de fire sjarmerende jentene på ABC-teatret enn de 18 som Frøland har. Og det synes jo Einar Skanke var fantastisk. Det blir kompliment, det er ikke antall som teller. Nei. I 81 så er du med på en serie som heter Herfra til Haglemoen. Ah, ja. Vil du si litt om den? Det er ikke noe så veldig mye å si om den. Han ble jo tatt av, men... Ja, det er det den har blitt kjent for, at den ble tatt av lufta. De gjorde jo knefall i underholdningsavdelingen, hvilket de ikke burde gjort. Altså, Øyvind Blunk, jeg har snakket mye om det senere, og vi har sittet og sett på noen episoder, og det er egentlig ikke gærent. Nei. Altså, det er ikke genialt, og det er ikke fantastisk, men det er på langt, det er så dårlig som man skulle ha det til. Det er lagd mye annet som er verre. Ja. Men den gang så var det ikke lagd så veldig mye annet, og situasjonskomedier var ikke begynt å bli vist så veldig mye på NRK i det hele tatt, og NRK hadde vel bare laget et par stykker før. Du hadde vel Fleksnes og Hjemme hos oss, tror jeg? Ja. Med... Henke og Ingrid, ja, var du? Ja, og det var vel mer en situasjonskomedie. Fleksnes vil jeg ikke betegne som en situasjonskomedie på den måten, for det var egentlig et Rolf-show. Og han hadde medspillere og sånt, men alt var bygget rundt han. Man kan si at det er det alltid, mot i brøstet er bygget rundt de tre gutta og sånt, men det var ikke noe sånn, altså handlingsmessig så foregikk det mer eller mindre på samme sted. Det var enten hjemme hos Fleksnes, eller Fleksnes var hos en blodgiver og sånn, var på samme sted. Så det var mest den hjemme hos oss. Så man hadde vel ikke så veldig mye å sammenligne med, men kritikerne skrev jo at dette var helt skandale, forferdelig. Og så gjorde NRK knefall ved å ta bort den siste episoden, som Øyvind og jeg mener egentlig var den beste. Ja. Trond-Viggo var med der, men de bare tok den av. Så det er den, det er det den jeg er kjent for, og Arve trøstet meg da og så sa at jeg har vært med på mye drit selv. Ja. Jeg har prøvd å finne ut av det her, for at de tre første episodene ligger ute på nett-tv-en til NRK. Ja. Men episode 4, den er jo ikke der. Nei. Så den må jo de ha slettet, eller gjort et eller annet med, siden den ikke er... Ja, er kanskje den finnes. Det er jo veldig mange sånne ting som man lurer på, finnes det eller ikke. Det jeg har hørt blant annet er at den første EU-avstemningen, den EU-natta, den er strøket fordi det er spilt over, fordi man mente at det var ikke så viktig, vi må bruke båndene igjen. Men det ligger nok veldig mye i NRKs arkiver rundt omkring som
man ikke vet om, og det er godt mulig at, at den ligger der et eller annet sted. Øyvind og jeg har snakket om det samme, er det mulig å få tak i, tro? Mm. For det mener vi var den beste. Men den som laget det var jo Knut Andersen, som har lavet veldig mange norske filmer. Ved siden av Knut Bovim, så er vel han den som kanskje har lavet flest. Mm. Han lagde jo også en eller to Olsenbanden-filmer. Ja. Og Skjær i sjøen, og Den sommeren jeg fylte 16, og det var veldig, veldig mye. Mange, mange bra filmer. Så det å jobbe med han var veldig ålreit, og jeg er interessert i film, så vi snakket mye film, og så det var en ålreit opplevelse. Du er også med en liten rolle sammen med Brødrene Dal. Roller. Ja, jeg gjør enda flere ting der. Det er noen små gjesteting. Jeg tror det er enda flere. Det er i hvert fall tre eller fire som jeg kommer på nå. Ja. Som man heller ikke visste den gangen at kom til å bli husket senere. Men de gutta var jo bare krem å jobbe med. Ikke noe høy på seg selv. Og kom igjen, nå laver vi noe morsomt her. Bare fint å være med på. Vi var jo så vidt inne på det før vi startet opptaket. I 1989 kommer filmen Showbiz. Ja, en liten sak der også sammen med Tom Sterry, sånne siamesiske tvillinger, eller sånn. Vi er vel i samme kropp, tror jeg, men har to hoder. Sånn audition. Det er også en film, ja, ja. Der også var det et A-lag av skuespillere med. Ja, samt sånne ikke-skuespillere, altså... Jørgen Slips var vel med, og Marius Müller, som vel ikke kunne betegnes akkurat som skuespiller, selv om han var storsanger. Einar Skanke var med i en liten scene. Lars Lillo Stenberg. Ja, stemmer. Mm-hmm. Ja, det er en sånn film som er helt glemt, med unntak av i visse kretser, som da husker han fremdeles. Og en av de få som vi snakket om, som ikke finnes å få kjøpt. Ja, jeg er jo medlem av en Facebook-side som er sånn kjøp og salg med... Aha. VHS og sånt da. Ja vel. Og jeg har kjøpt to eksemplarer der, og det er ganske grei pris på de der altså. Ja vel. Mm. Men da er det jo bare å spille noe på DVD. Det er det. For eget bruk i hvert fall. Men det er bra kvalitet på da. Ja, faktisk. Ja vel. Den ene, så er, okay. Ja, den har nok ikke vært utleid så mye. Så det er kjøpekassetter altså? Ja. Sin tid. Ja, vel, ja. Så det er ikke noe bootleg. Det er, nei. Den har vært, det er ekte. I sin tid så har den vært til å låne ut i de videobutikkene som man hadde på 80-tallet. Jep, ja, det stemmer. For han kom vel aldri som kjøper video, tror jeg. Jeg tror den bare var for utleie. Ja. Så det er, og så har det ikke gjort noe med den siden DVD-messig eller noe sånt. Nei. Nei. De er vel ferdig med det. Enkelt og greit. De, ja. Så er vel, interessen er kanskje ikke så stor at det er vitsig å sette i gang et stort apparat for å lage det. Nei, jeg snakket også med Tore Ryne om at han sa at Mot i brøstet finnes ikke på DVD. Nei, det stemmer. Den kom vel på DVD for 10 år siden, og så den kom ut i to opplag. Mm. Så forsvant den fra markedet rundt, ja, 2010. Jeg egentlig burde vel trykke det opp igjen. Jeg vet at Nils Vogt, som jeg har spilt en del med, han og Sven Nordin var jo ute her for et par år siden med sånn Neil Simon-stykke og turnerte med Riksteatret. Og da, par, ja. Ja, ja. Og da var det jo spørsmål om det overalt. Hvor kan vi få tak i det? Mm. Så egentlig burde noen, for masterne finnes jo tydeligvis der, så de kan bare kjøre det ut. Det er nok, jeg pratet med Tore om det her, og det er vel TV2 som styrer dette. Ja vel. Ja. Og nå sender jo de dette i reprise, så det er... Det er mulig at de tror at... Ja, kanskje de tror at hvis de sender det, så er det ikke så mange som ser på reprisene. Men det kan jeg rett. Jeg tror ikke det. Det er veldig få serier jeg har sans for, men jeg har ekstrem sans for 2½ Men, som jeg ikke likte i begynnelsen når jeg var innom det, og så begynte jeg å se på det, og den er så velskrevet og så velspilt. Så det er den eneste serien i det hele tatt fra TV jeg har kjøpt hele boksen på, og den ser jeg på om igjen og om igjen, men jeg ser den også på TV når jeg sitter og ser på TV og den er der, selv om jeg kanskje så den episoden på DVD for et par uker siden. Og det er det samme med teater, altså man trodde før at hvis man sendte et nummer eller to på TV fra en revy som fremdeles gikk,
så solgte man ut numrene, altså da kom ikke folk og så på revyen, men det er jo stikk motsatte, at hvis det man da sender på TV er bra, så vil folk se resten. Og også det samme med konkurranse. Hvis noen går på et teater og har en bra opplevelse der, så kan det trigge til at vi ser mer teater et annet sted. Så egentlig så er det litt feil å ikke ønske at sine konkurrenter på andre teater har en bra oppsetning, for det smitter ofte. Det gjør jo det. Ja, så sånt var det veldig mye før, at man ønsket ikke at konkurrenter hadde suksess. Og jeg vet jo at Sali Einar Skanke, som var fantastisk, men rar på mange måter, han det hendte at han ikke turte å gå på andres premierer i frykt for at det skulle være bra. Han likte jo ikke det. Sånn kan man jo skjønne fra en teatersjefs synspunkt. Da. Men så visste han da at enten Øyvind eller jeg skulle gå og se. Og noen ganger så slo det ikke feil. Det er akkurat som han visste når man kom inn. Det hendte noen ganger at jeg så vidt var kommet inn døren etter å ha kommet tilbake fra premieren, og så ringte telefonen, og så var det Einar som da spurte forhåpningsfullt, det var råttent vel? Og når jeg da kunne si at jeg hadde ikke hjertet til å si at nei, det var faktisk bra, for jeg ville ikke såre ham og si at noen ganger så snakket jeg jo sant, men andre ganger så var det kanskje ikke så sant. Når jeg sa alltid at ja, det var ganske råttent, da var det gledesyl. Han ropte til kona si, Lolo, Lolo, det var råttent! Jeg synes han var fantastisk. Det var jo sånn med de årene med Frøland på Chat Noir og Einar på ABC, så var det jo den store revykrigen, het det alltid, og så lavet Aftenposten alltid en sånn dobbeltside på de to, hvor de sto og holdt armene rundt hverandre og sa at vi ønsker hverandre lykke til, vi er gode kolleger, men det var jo ikke sånn når de da kom ut fra det intervjuet. Da var det sånn at jeg håper jeg går til helvete med dem. Da var det med, ja, da var de ikke så kamerater lenger. Nei. Men dere som var på scenen, merket dere mye til den såkalt revykrigen? Nei, for vi holdt oss jo på ABC-teater, og de andre var på Chat Noir. Jeg var ofte innom Chat Noir, snakket med de som var på scenen der, og syntes at det var bra. Jeg turde ikke si det den gangen, men jeg syntes at jeg hadde stor sjans for Frøland, og skulle egentlig ønske at jeg hadde fått vært med en Frøland-oppsetning også. Jeg skulle gjort det en gang, men så skulle Einar lave revy, og jeg turte ikke si til han at kan jeg få være med hos Frøland i stedet. Nei, det kommer dårlig stemning. Ja, ja. Den spanske flue, ja, det er også noe som de aller fleste liker, og som de fleste vil se rundt juletider. Ja, jeg har ikke fulgt med på den, men jeg har blitt fortalt at den sendes. Jeg får vel noen reprisehonorar og sånne, men det står vel ikke så spesifisert. Men jeg tror at de kjøpte den for 15 år eller 20 år eller sånt, og så etter det så har de fortsatt å sende den. Det var opphold på noen år, ja. Og så okay. Kanskje 2-3 år siden så begynte de å sende den igjen. Ja. Og nå, sist jul, så sendte de vel den 3 ganger, tror jeg? Yes, ja vel. Ja, det er igjen en sånn greie som du ikke vet der og da at blir så stor. Og så viser seg ettertid at det er noe som folk husker, og som tilfeldigvis blir en sånn tradisjonsrik greie. Men den var jo også veldig morsom å gjøre. Jeg spilte jo faren til Øyvind, som da er bare 4 år eldre enn meg eller noe sånt nå. Men det som reddet det, og som reddet hele forestillingen, er at det er tegnefilm. Altså, alt er så overdrevet, og det var en veldig god løsning, fordi det måtte man gjøre, fordi problemstillingen den gangen at en har fått et barn utenfor ekteskap, det er jo no big deal i dag. Så da måtte de lave det så oppstyltet og rart og merkelig at folk virkelig skulle, altså publikum skulle skjønne at det var en helt annen tid. Så når man ser på dekorasjonen og altså kostymen og alt, så er jo alt veldig, veldig ekstremt.
For ja, for her snakker vi år 1914 eller ja, rundt her, veldig tidlig på 1900-tallet, tror jeg. Ja. Men det var jo også en basylig opplevelse, fordi Rolf skulle jo egentlig spilt hovedrollen, og så ble han syk, og så kom Jon Eikemo inn igjen, etter hva jeg husker. Ja, ikke inn igjen, men han kom inn for å spille, og så om han møtte veggen, eller om han var nødt til å spille i Bergen eller sånt, i alle fall så var han ute, så kom Rolf tilbake igjen, og så bare i noen få dager, og så kom han ikke mer, for da hadde han fått det han kalte scenesyken. Og da begynte det å nærme seg, altså. Da var det sånn 14 dager til premiere. Og så kom Henke, som da ikke akkurat var noen ung gutt, selv om han var veldig livlig, kom inn, og naturligvis var det fantastisk at han klarte det på så kort tid, men han hadde spilt rollen før, så han visste hva det gikk ut på, men da ble det jo sånn at alt ble lagt opp etter Henke. Der hvor han ville gå og følte naturlig å gå, der måtte man bare akseptere at det ble sånn, i stedet for man hadde ikke tid til å argumentere og innøve på en annen måte. Der Henke vil gå, der går han, og så går vi på et annet sted. Men igjen, Henke veldig imøtekommende og hjelpsom og plasserte folk rundt på scenen og sa hvis du står der, så kan vi snakke sammen på den måten og sånn, så igjen, og da å jobbe med en som virkelig har vært et stort navn i norsk teater og ikke minst filmliv, altså, Henke var jo den første på film, synes jeg da, som snakket naturlig. Det er norske filmer fra 50-tallet med sånn de kommer over fjorden i natt, redd Randi og barna, jeg blir her. Det er sånn merkelig. Henke var den første som snakket helt naturlig, så du trodde på det. Det var jo også en forestilling som også gikk veldig bra, også veldig velspilt, og den har jeg tror ikke, altså jeg er 28 år, jeg tror ikke jeg ljuger hvis jeg sier at jeg har sett den 80 ganger, altså. Yes. Ja vel, jeg trodde du nå skulle si at jeg ljuger ikke hvis jeg har sett den, sier at jeg har sett den 5 ganger. Men ja, nei, den har jeg sett mye, den har jeg tatt opp mye på video, og den har også slitt ut mye på video. Ja vel, men altså, jeg tror ikke, hvis jeg hadde spurt deg da, hva er det som gjør den så spesiell, så tror jeg ikke du kunne analysert det. Du kunne sikkert sagt at jeg synes bare det er fint og morsomt og bra, men det er jo ikke noe sånn veldig spesielt med den som gjør den så unik. Ikke annet enn at jeg liker de som er med, ja. Og at samspillet er bra. Ja, men det er jo en god nok forklaring i seg selv, og veldig enkel, fordi at er kjemien riktig med de som spiller, så blir det et bra produkt. Mm. Men det har skjedd sikkert veldig, veldig mange ganger med andre produkter som også har blitt tatt opp, men som ikke er sett noe særlig. Så det må være noe spesielt der. Det kan være også kombinasjonen med det at folk husker at Henke kom inn i siste liten, og det ble veldig mye skriveri rundt det. Men det er veldig viktig, som Sverre Vilberg sa til meg en gang, han som spiller Olsmannen Henriksen, hva heter han? Han politimannen? Hermansen. Han sa jo det vi spilte, var det en sånn sommerforestilling på Victoria Teater, med han Skjærgårdsflørt. Og da sa han at det var snakk om at det var så bra at vi alle hadde en god tone og sånn, så sa han at ja, men det er en forutsetning, for hvis det er noe uvennskap i garderoben eller blant vi som spiller, så gjenspeiler det seg på scenen. Det blir en sånn litt rar stemning. Og det er det samme som Nils Fugt og jeg snakket en del om i fjor sommer da vi spilte, at hvis ikke en farse er logisk og riktig satt sammen, og at alt stemmer, så merker publikum det, men de kan ikke sette fingeren på det, men de merker at det er noe merkelig, det er noe sånn rart, det er noe som ikke stemmer. Og jeg tror det er det samme de hadde merket hvis det er et ensemble hvor det er noe uvennskap eller noe privat oppgjør og sånn, som ikke er vært borte, men som jo kan skje, at da merker de også at det er noe som skurrer litt i rand. For publikum er, som Jens Bukk Jensen sa, våre arbeidsgivere, og det er de som betaler oss, og det er for dem vi må lave det så bra som mulig.
Og jeg synes at mange flere burde etter prøveforestillinger snakke med en del av de som har vært og sett på. Prøveforestillinger har man ofte for seg selv for å finne ut hvordan kan jeg gjøre det litt annerledes, og kanskje i hvert fall revyr, kanskje vi skal flytte det nummeret dit og bytte de to i rekkefølge. Men jeg alltid synes at prøv å få tak i så mange av mulig av de som har vært der, og ta en prat med dem og spør, er det noe dere ikke forsto? Er det noe dere synes var rart og merkelig å høre på hva publikum mener? For man har en tendens til, når man setter opp ting, så er man jo i den verden selv så veldig lenge, og særlig når det gjelder stykker med handling i, at man blir litt blind for at noen som kommer inn og ser det første gang, kanskje ikke, at det kanskje er noe der man ikke forstår. For de som da har jobbet med det ganske lenge, vet jo at ja, men det er den relasjonen, det er hans far, og han tror at hun er søsteren og sånne, som det alltid er i farser. Men det er ikke sikkert at det kommer så godt fram for noen som ikke har vært med på prosessen så lenge. Og da er det veldig viktig at man får vite fra noen som har sett at jeg forsto ikke hvorfor han er sint på henne. Åja, da må det tydeligere fram. Og det er jo noe alle burde ønske, at alt er så tydelig og bra og rent som mulig, med mindre skal være eksperimentelt merkelig teater. Da. Mm. Det er det jo også. Ja, det er sikkert sin hensikt, men det er ikke min cup of tea. Altså. Det er, jeg vil ikke lete etter symbolikk og... Jeg vil skjønne med en gang, foregår dette på en T-banestasjon eller på et legekontor? Ja vel, da kan jeg slappe av, da kan jeg følge med. Hvis jeg skal sitte en hel akt og lure på, hva er dette for noe? Nei. Ja, du mister jo hele handlingen da. Hvis det er noe handling. Ja. Det er jo ofte sånne frie grupper som danser atombommens fall og som ikke skjønner hvorfor de ikke kommer noen å se på. Ja, nei, man kan jo spørre seg. Tom Sterre og jeg hadde en sånn gruppe, jeg har ikke gjort på mange år, men Traumagruppen heter vi. Ja, den har jeg hørt om. Ja, vi hadde en del oppsetninger i bakgården på ABC-teatret. Alkoholens forbannelse heter den. Den spilte vi også på et grustak i Lier. Jeg husker jeg skrev et stykke til Traumagruppen, hvor første akt foregikk på en nedlagt jernbanestasjon i Peru, og annen akt foregikk i en jernvarehandel i Berlin. Blant annet så forekom der sceneanvisningen «Vi hører et rødt slips som faller». Vi var så vidt inne på det før vi gikk i opptak. På begynnelsen av 90-tallet så kommer Tore Ryen til Norge etter et 10 år i USA, lager Mot i brøstet. Ja, han var innom vel en liten stund på året og skrev noen revy sammen med Frøland, som jo satt opp revy hvert år, og så dro han tilbake igjen. Der var du involvert både på skjermen og litt ja, bak. Ja, jeg var med i noen episoder, men Tore trengte noen, dette var jo noe som og Tore er den første til å innrømme det. Han hadde jo ikke noe erfaring på det. Han klasjet ting sammen og håpet at det ville gå. Det gjorde det jo absolutt. Den største suksessen som har vært på TV antagelig. Men den hadde jo sine følelsesproblemer, fordi han hadde jo ikke noe erfaring med å lage sånne ting. Så i begynnelsen så var det mye kaos til alt begynte å gå på skinner. Så han ringte og sa at kan du hjelpe meg? Jeg må ha en til å vare på publikum. Så han alltid må ha, når det er et live publikum som sitter og ser, så få de i stemning til det begynner og sånn, så ja, kan alltid gjøre det. Så jeg var med på en del opptak i førsten, og blant annet på det aller, aller første opptaket, som da skulle vare i 2 timer, og som var til 5 eller noe sånt. Det var blant annet Henke med. Og det var naturligvis, alt var planlagt nøye, men så vet man ikke hvordan det går før det virkelig skal skje, og så viste seg at det var noen tekniske ting som ikke fungerte, og som, altså, ting tok veldig lang tid. 5 timer, og da hadde jeg sagt på forhånd, der har du Arve igjen, jeg hadde sagt på forhånd at jeg må gå etter 2 timer, for da skulle jeg
ned på Filmens Hus og holde et foredrag om, om Buster Keaton. Så jeg måtte gå etter 2 timer, og det, da hadde det ikke kommet halvveis i gang. Så holdt jeg det foredraget, og så tenkte jeg at jeg drar tilbake en tilfelle de enda ikke er ferdig, for jeg må jo gjøre det jeg skal der oppå. Og når jeg da kom tilbake etter en drøy times tid, så var det midt mellom 2 opptak, og Arve satt bare og alt var stille, det var rigget om. Arve satt i en stol, og når jeg kom heseblesende inn, så så Arve på meg og sa høyt, så at hele publikum hørte at «Hva har du vært henne? Er det noen massasjeinstitutter som er oppe så sent, altså?» Og fikk den største latteren der. Så Arve var ikke nådig, men han var en god fyr. Mm. Og veldig rettferdig, som jeg sa. Altså, han tok jo teatersjefen fatt hvis vaskekona på teateret hadde blitt behandlet dårlig eller ikke fått lønn av seg eller noe sånt, og da slo han i bordet. Det skulle jo være ordentlig. Han er også... altså, man tok egentlig ikke Arve Einar Skanke da han var på sitt mest forrykte en gang, prøvde å han tenkte vi ikke over hva han gjorde, han prøvde å ta Arve for når det nærmer seg premiere, så er det mye nerver, ikke sant, og Einar var den største entusiasten av alle, og mente at alt var genialt, men slo ned på når man ikke gjorde det ordentlig, og sånn, og man fikk kjeft og var der til 3 om natta, og han skjelte ut folk, og for det var liksom hele systemet hans. Og da prøvde han en gang, antagelig ubetenksomt, å ta Arve og sa, Arve og Oppsal, jeg kan gå ut på gata og finne hvem som helst, og dem er morsommere enn deg. Kom, sa Arve og tok Einar i armen. Hvor skal vi nå, sa Einar. Vi skal ut på gata og finne en som er morsommere enn meg, sa Arve. Nei, ikke nå. Så Arve lot seg ikke pille på nesa på noen måte, altså. Men han også var jo en, det de sier, en skikkelig arbeidskar. Ja, ja. Han var jo vokst opp på... her borte på hva heter det, der hvor Deichmanns bibliotek ligger, akkurat der hvor Obos blokka ligger i Oslo, der på Hammersborg heter det, der vokste han opp, og faren hans var smeden på Hammersborg, som dro inn alle gutta i nabolaget, selv om det ikke var hans unger, på våren, og snauklippte dem, for da skulle det være snauklippte til sommeren var der, og han tok sønnen sin Arve en gang i å smugrøyke, og hans metode var da og sa, ok, kom igjen her, og dro han med inn, og ga han 10 sigaretter, og sa til, nå skal du sitte her og røyke opp alle disse her, mens jeg ser på, ettersom du vil røyke, skal du ikke gjøre det i smug. Og det kurerte jo Arve, han ble jo så kvalm, og fikk jo så vondt av å sitte der og røyke, tvangsrøykt av faren sin, at han rørte ikke en sigarett, eller røyk, eller noen ting, resten av livet. Det gjør nok inntrykk, det skulle jeg tro. Ja, ja, ja. Så han var veldig ujålete, sånn skal det være. Så han gjorde så mye på film og scene, og gjorde det bra, men altså det var bare en jobb, og det var ikke noe jåleri ved det, og jeg husker en gang jeg hørte på, det må jo ha vært på 80-tallet, så på nattradion, som da hadde en nattgjest, og som var Arve nattgjest der, og hun som intervjuet ham, hun prøvde desperat å lure ut av Arve «The secret of acting». Så hun spurte, hvordan forbereder du en rolle? Og Arve svarte, «Jeg får et manuskript, og så streker jeg under de replikker jeg skal si, og så lærer jeg dem utenat». Det var det. Og så enkelt var det for henne. Det var som et arbeid som alt annet. Fantastisk. Noen er snekker, og noen står på scenen. Jeg vet ikke om det er sant, men jeg har hørt at han og Dag Frøland, de var på turné, ja, oppe i Gjøvik-traktene. Og dette var vel midt mellom 2 forestillinger på forskjellige dager, så hadde Arve vært hjemme hos Høggern. Jaha. Og montert kjøkken. Ja, ok. Ja. Men om det... Jo, nei, men det er overrasket ikke med meg. Det er typisk Arve. Han var glad i penger, men det var jo forståelig, for han var vokst opp i fattige kår, og man skulle ta vare på de penger man tjente, og han
Men han drev ikke av, var flotten feiret, altså han hadde likte båt, så han kjøpte seg båt, men og var rundhåndet, men veldig rettferdig. Mm. Jeg savner Arve. En real fyr som det ikke finnes så veldig mange av. Og han hadde jo masse strøjobber, ikke sant? For han, altså han hadde en vitsebank i huet når det var som det var i gamle dager på revy. Så fikk man en telefon bak scenen 10 minutter før man skulle begynne, at det var en bussladning fra Rakkestad som satt fast i snøen og som kom til å komme et kvarter forsinka, er mulig å holde teppet. Og da var det bare å gå til Arve og si at kan du oppholde publikum så lenge, holde dem i hånden og gå ut og fortelle vitser. Ja, greit, hvor lenge skal jeg holde på? Et kvarter. Ja, vel, så gikk den ut. Har du hørt om hun nonna som, og så var han i gang, og det var ikke noe, han skulle ikke ha tenkt på vitser, han bare hadde det i huet, så det var veldig lett sånn sett for han å ha strø over, han bare sto på et lasteplan eller på en scene i en samfunnshus eller sånt, og lirte av seg vitser som han hadde i huet sitt, så lenge det var behov for det. Så han var egentlig en av de første stand-up-komikerne. Han bare fortalte vitser, altså. Og jeg husker ikke hvilken vits det var, men jeg var veldig stolt, for jeg fortalte han, jeg tror det var 2 vitser som han ikke hadde hørt før. Han hadde jo, han var jo på det beste på det grove, de groveste vitsene, som han da likte, og som han tok med i sitt repertoar. Og det synes jeg var litt dårlig, at jeg kunne fortelle Arve vitser som han ikke bare ikke hadde hørt, men som han til og med brukte. For Arve var sånn, hvis du begynte på en vits, så sa han, ja, det er den, ja. Men jeg fikk jo alt etter Arve, alle papirer, og når jeg ser i det nå, så er det side på side med vitser som han har skrevet opp, og så er det vitser klippet ut fra ukeblader, som da ofte hadde en hel side eller to med vitser. Noen tegnede, og noen sånn skrevet det på bare noen få linjer, som han systematisk har klippet ut, og streket under eller ved siden av, at denne her kan jeg tydeligvis bruke, den er bra nok, den er ikke bra nok, og noen har han forandret litt på ordstilling på og sånn. For han var jo en mester på en monolog. Han ble ofte sendt ut på revyscenen etter åpningssommer som isbryteren, og hadde en monolog sånn, nå er det for jævlig her hjemme, gitt, har du sett hva de gjør på Stortinget, altså, så var det i gang. Og disse monologene ble ofte skrevet ganske tidlig i prøveperioden, så tok han stille og rolig og testet dem ut på når han hadde sånne strøjobber, og så kom han da tilbake på teateret senere i prøvetiden og sa at den monologen du skrev den, til de som hadde skrevet den tror jeg holder, den er bra den. Ja, hvordan vet du? Nei, jeg har testet den ut, folk ler av den. Jeg synes en av de fineste han hadde på Chat Noir, det er som Sankt Peter. Ja, det var isbryternummeret til en av Frølandere mine, La Belle. Det var tilstander her i landet. Det var ja. Sånn. Ja. Han ble ofte kritisert, eller det han sa ble ofte kritisert, for det var Frøland som skrev dette her. Og Frøland ble ofte kritisert for det han skrev. Men han hadde jo noen poenger også, da. Ja, ja, ja. Ja, visst. Men jeg erfarte jo at Arved, det var den siste Frøland-revyen, hvor vel den eneste revyen, tror jeg, som Kjersti Holmen var med på, for da hadde hun gjort Spanske flue, så ble hun med på den. Og hun hadde fått en monolog og var veldig fortvilt. Så under prøven der i ruslet rundt i foyeren, som hun ikke skulle gjøre noe på en stund og sånn, så Arve at hun gikk rundt og med et ark og var fortvilet, så sa han, er det noe gærent? Jeg har fått den monologen her, sa hun, altså, det er på 2 sider, det synes ikke den holder. Få se på den da, sa Arve. Og så var jeg bare sånn, ok, flytt den der opp, og så begynner du med den, og så slutter du der, og så stryker du de 2 linjene, og så hadde han da på 5 minutter redigert hennes monolog til noe som fungerte, altså. Så det er en kunst det der også. Elsa Lystad fortalte meg at han en gang, det var noe av det første Elsa Visnok hadde gjort på en revy, altså begynnelsen av hennes karriere med Arve, og så hadde de fått utlevert tekster, og så hadde de fått vite at i år i morgen så prøver vi på det nummeret,
Og Else hadde lest på det og prøvde å lære det utenatt, men hadde ikke helt fått det til. Så når de da på teatret den dagen skulle prøve på det nummeret, og det de går opp på scenen for å prøve på det, så sier hun fortvilt i Arve at «Jeg kan det ikke enda, jeg har ikke fått det inn». «Har du tenkt å lære det utenatt, jo?» sa Arve. «Ja, det er stryknummer det», sa han. Så han visste det, og det ble stryknummer. Han visste på forhånd at det nummeret det hadde ikke gitt å sett på gang, for at det var ikke noe vits å bruke tid på å lære seg. Det kom til å bli strøket. Så Arve begynte jo så tidlig med revy at han tror jeg hadde revy såpass under huden at han visste ting så godt. Men et sånn stryknummer, det var kun for å tilfredsstille anmelderne. Frøland hadde, sier Tore Ryen, noen ganger, en sjelden gang, med et veldig høytravende nummer. Men altså, og som regel så har man lavet for mange nummer, og så blir det visse nummer som man erfarer underveis at nei, det holder ikke, eller det passer ikke inn, eller nei, det er ikke riktig, det er ikke morsomt nok ofte. Men det hendte visst nok at Frøland hadde med nummer som var skrevet mer eller mindre for kritikerne, og som ble tatt ut dagen etter. Litt sånn høytravende, merkelige nummer. Ja. Litt tilbake igjen til Arve. Han hadde jo en fantastisk avslutning på karrieren, da, som Henry fra 93 til 97. Ja, ja, ja. Og helt på slutten så ble det veldig mye til at han leste aviser, for da hadde han teksten i avisen. Ja. Men det er jo forståelig. Han holdt seg, han var jo helt klar i huet, men han satt, han løste mye kryssord. Det var bra for han. Men han er vel kanskje en av de få som, om ikke den eneste, som den yngre generasjonen i dag også vet hvem er på grunn av Olsenmannen, og ikke minst mot i brøstet. Ryen fortalte jo det at han havna jo på sykehuset, og skulle fortsatt være med, så det de skrev inn at han var på sykehus. Ja. Lagde eget sykehus. Rom, han ble kjørt ned fra sykehuset hver dag, ja. Og da spurte jo Tore, hva slags sykdom vil du ha? Hæ, hva mener du? Hva skal vi skrive at du lider av? Men det er den nøkternheten til Arve igjen, at hvis det er ordentlig sykdom på teatret, så man prøver jo lengst å spille, men man må jo avlyse hvis noen ikke kan stå på beina. Og Arve hadde trøbbel med ryggen sin, så det var jo en gang han ikke kunne stå på scenen, for han kunne ikke stå oppreist. Og ja, da må vi avlyse, sa han. Nei, sa Arve, sett meg en rullestol og kjør meg inn, jeg kan ta den monologen sittende. Så det skulle jobbes, det skulle ikke avlyses. Nei. Det er jo arbeidsmoral som veldig få har, da. Ja, så det går ikke an å være syk, og det forstår egentlig ikke leger. Jeg har jo selv stått på scenen med så høl i huet. En sommer, to dager før premieren, så brakk jeg beinet. Jeg måtte spille med gips, hvor da legen sier at du må holde det helt ro i 2 måneder. Nei, det går ikke. Ja, men du må det. Nei, det går. Så skjønte jeg at det var ikke noe vis jeg argumenterer, for han skjønte det ikke. Da er det bare å spille med gips og hoppe rundt på ett bein i stedet. Og det ble... Jeg møtte fremdeles nå da folk som så den forestillingen den sommeren, og sier at det var fantastisk, du spilte på ett bein. For meg så er ikke det fantastisk, det er bare, ja, det er den eneste løsningen, det er å hoppe rundt på ett bein, det er ikke noe genialt det. Men folk så tydeligvis på det som noe genialt, nei, det er jo ikke det. Det er bare å gjennomføre jobben sin. Man avlyser aldri. Nei, da må det noe helt spesielt til. Jeg vet at det er en av våre skuespillerinne som har abortert i kulissene, blant annet, mellom 2 nummer, og det er, da snakker du altså. Det er brutalt. Ja. Sånn er det. Mm. Og så er det jo noen som har vært borte, noen sånne yngre da, som sier at jeg tror ikke jeg kan spille i det i kveld, for jeg har litt vondt i hodet. Hva? Du har vondt i? Vondt i hva? Ja, og da er det bare å si at du, jeg kan fortelle deg en ting, at gå på med den hodepinen, jeg skal garantere deg at når du har kommet på scenen og er i gang, så er den hodepinen borte. Og det er den, for det er noe sånn merkelig, magisk, rart, hvis du er syk, og du sitter og sminker deg og lurer på om du kan i det hele tatt
gjennomføre dette her, og så ser du på deg i speil, og så når du har sminket deg ferdig, så ser du ganske fin ut. Men du føler deg helt råttent innvendig, og så kommer du ut der, og så går det helt greit. Og ikke minst hvis du har det vondt på noen sånne psykiske måter, at det er noe som har skjedd i familie, eller noe helt forferdelig, eller sånt, noe dødsfall, eller hva det måtte være, så er det sånn eskapisme inn i en annen fantasiverden som du kan søke tilflukt i. Så det der å være på scenen er merkelig. På 90-tallet så gjør du også overgang fra ABC-teatret til Chat Noir. Ja, med Tom Sterry. Mm-hmm. Ja. Tom og jeg var jo sånne nesten surrogatsønner for Einar. Vi hadde begge nøkler til teatret og kunne gå og komme som vi ville, og var sånn som Einar pratet veldig mye med, og han skjønte vel at vi kanskje skulle, ikke minst Tom, da drive det videre. Så da Tom tok over, så ble jeg med hos han, og da ble det jo to revyr på ABC-teatret, og så to revyr på Chat Noir. I Leende Live? Ja, og Damenes Aften, hvor jeg sto på scenen uten klær, som jeg igjen gjorde i Blanke Messingen. Ja. Det blir en vane det også. Det gjør vel det? Ja, det er en sånn merkelig ting. Folk spør om det også, men jeg husker at Mari Bjørgan sa til meg noe veldig riktig, for hun sa, jeg er ikke rart, kanskje hun hadde gjort det selv også, for det hørte sånn ut, men hun sa, er ikke rart at når du er veldig ung, og har liksom en bra nok kropp til det og sånn, da vil du ikke gjøre det, men når du har blitt eldre og det ikke er så farlig lenger, og du ikke ser så bra ut egentlig, da kan du godt gjøre det. Mm. Og det er ganske sant. Men nei, det er helt vanlig det også, at ja, så får jeg ta meg klærne igjen da. Du er også en av mange som har vært innom Hotel Cæsar. Ja, det har vel nesten de fleste etter hvert. Det var vel en av som sa, ja, her er din tur nå. Ja, nei, men det var veldig interessant, fordi det er en slags veldig godt smurt fabrikk, eller var. Jeg husker at jeg tenkte, fordi jeg har lest så veldig mye om studiosystemet i Hollywood på 30- og 40- og 50- og delvis 60-tallet, hvor det begynte å bli oppløst, hvor det var disse kjente studiene, 20th Century Fox og MGM og Paramount og sånn, som var fabrikker. Altså, MGM var jo det største Metro-Goldwyn-Mayer, som var en liten by i seg selv. De hadde eget sykehus, eget politidepartement og alt sånn, og det var det var rett og slett en filmfabrikk, og alt gikk på skinner. Og det husker jeg tenkte når jeg var oppe på Cæsar også, at dette er nesten litt sånn, det er lagt opp helt nøye, og du skal dit nå, og nå skal den dit, og den skal prøve kostymer mens den går og spiller, og den skal se gjennom, den skal lese. Så tenkte jeg, sånn tror jeg egentlig på en måte det var den gangen i Hollywood også, hvor filmen ble laget, ikke bare som i stumfilmtiden, hvor det var mer sånn, ja, nå lager vi en film der, finner på handling underveis, som var en veldig fri og fin måte å gjøre det på, men Da lydfilmen kom og det ble satt i system, så var det veldig gjennomtenkt det hele, og da var da man lavet disse mesterverkene, som dessverre knuste folk som genier som Buster Keaton, som ble plutselig satt til å være morsom av byråkrater som laget A4-ark, og nå skal du gjøre det, og så skal du falle på den måten, som mistet hele sin kreativitet, og dermed gikk nedenom og hjem en stund. Mm. Men det som er fælt med sånn som ses her, er at man møter klokka 8 om morgenen. Vi blir ofte nattmennesker. Ja, man snur litt på døgnet. Ja, ja. Så lenge man ikke må opp til noe om morgenen, men er vant til å jobbe om kvelden og utover, så kommer du fra teater, og så må du klare ikke å gå til sengs med en gang, for da er du oppildnet, og så blir du sittende oppe. Men må man opp, så må man opp, men hvis man er vant til å legge seg veldig sent, og plutselig må stå opp klokka 6:30 eller noe sånt, og som de fleste vanlige andre mennesker må gjøre, så er det fælt. Er man mer kreativ
nattårstid? Ja, ofte, for det er alt stille. Mm. Det er ikke noen telefoner, og det er mørkt, og du er alene. Ja. Hva gjør du nå om dagen? Nei, nå er det ikke så veldig mye. Det pleier å, det er mellom de to ting, om, det er å spille om sommeren, og så er det å dra rundt i november og desember med juleting. Så er det småtteri innimellom, sånn som å skrive artikler og skrive nummer og sånne forskjellige ting, men det har kommet en ny generasjon, vet du, som, og et nytt system. Jeg husker det når jeg var veldig, veldig ung, og Monty Python kom, og så på det på TV, så gikk min far gjennom stua på vei bak meg, stoppet opp og så i 10 sekunder og bare sa tull og gikk. Oi. For det var en helt ny type humor, ikke sant? Hva var dette her? Noen som drev og slo til hverandre med en fisk og sånn, og kjøpte ost i en ostbutikk og en papegøye som var død, og altså sånne, de der klassiske Monty Python. Men nå først forstår jeg det, for nå sitter jeg og ser på noe som skal være veldig morsomt i dag. Jeg sier ikke at det er dårlig, men jeg skjønner, noe av det skjønner jeg ikke, og nå sitter jeg og tenker, dette er bare tull. Så nå har jeg kommet til, nå har jeg blitt min egen far. Ja. Nå har det kommet et skifte, nå har jeg kommet dit at jeg synes, jeg forstår ikke det her, noe av den nye humoren som egentlig ikke er noe, synes jeg da. Men jeg kan ikke si at det er dårlig, som Rolf sa, at humor er det som jeg synes er morsomt. Og det er jo veldig riktig, men man kan ikke si at det er riktig humor, det er gal humor. Nei, det er jo forskjellige oppfatninger da. Ja, ja, man kan si det i sammenheng. Hvis man skal spille for et eldre publikum, så kan man si at ja, men da er ikke det riktig humor, da er det riktig humor. Men generelt blir det som å si at Chopin er en bedre komponist enn Beethoven. Nei, det er forskjellig smak. Mm. Men det er en ny generasjon, og sånn skal det alltid være, og da blir det de som har holdt på før, de blir ofte satt litt til siden. Det er vel som vi var inne på, jeg tror det var også før opptaket startet her, at det er nok ingen av de som holder på i dag som unge, som blir husket sånn som den eldre generasjonen som vi har et veldig sterkt forhold til, ja, i dag. Nei, så de som var før meg igjen, ja, det er sånn som vi nå husker Rolf og Harald og Aud Schønemann, Grete, Henke, alle disse her, Arve. Jeg tror det etter at de forsvant, så, og da regner jeg med min generasjon også, er mer dønnflur. Akkurat som jeg tror at veldig, veldig, veldig mange, om ikke så å si alle, av de filmene som har blitt lavet de siste 30-40 årene, blir ikke husket om 50 år, sånn som vi nå husker store klassiske filmer som ble lavet på 30-40-tallet. Mm. Det spys ut for mye ting, og det er for mange produksjoner egentlig. Det er, som vi også var inne på, det er produksjoner her og der går det som egentlig gikk i fjor som nå kommer tilbake igjen, og så er det noe nytt, det er en avart av det som var, som gikk, og nå er det noe nytt der som egentlig er det samme som det som gikk før. Det blir ofte for uryddig for folk. En annen ting er at før så gikk, var det vanlig at folk gikk i teater, og de lærte seg opp barna sine til at nå skal vi gå i teater. Og nå kan man oppleve 40-åringer som aldri har vært ute, og som sier at jeg var på noe som heter latter, og der var det noe morsomt, jeg har aldri vært ute og sett noe før. Så alt forandrer seg, ikke sant? Det er rart. Mm-hmm. Veldig hyggelig at du stakk innom. Jo, takk. Hyggelig å sitte og bare prate løst og fast, og ikke få vite at du har 8 minutter på deg, så må vi være ferdig. Det er sånn det skal være. Ja. Helt uformelt. Det er det. Det var min prat med Dag Vågsås. Dette er Bak scenen, podkasten for deg som ønsker å vite mer om baksiden av norsk showbiz-bransje. Jeg heter Trond Harald Hansen, sier tusen takk for at du har hørt på. Du finner flere episoder med å søke opp Bak scenen på iTunes eller på bak-scenen.no. Om en uke, ny episode, da kommer Carl Sundby på besøk. Hvis jeg skal være ekstremt ærlig nå på dette fenomenet, var jo at vi ville ha mer betalt. Den gikk som bare det, og den spilte 2 ganger om dagen. Og da kan du si at da bygger du ikke opp karrieren din lenger, da bruker du den opp. Og så, men så begynte
du vet at det var mye unge mennesker med som liksom tok litt av. Vi ble verdensstjerner uten at, men vi var egentlig bare en institusjonsbedrift. Og man kan lett tro at man er gullet i seg selv uten å reflektere at det kanskje det er bedriften som er gullet. I det du slutter i den bedriften eller den institusjonen, så er det ikke noe verd. Så det er institusjonen bærer deg. Og folk ble kanskje litt, de gikk på egen hånd og begynte bak ens rygg, og vi ble ikke samlet helt altså, når det kom til disse kravene vi skulle sette fram, så det røyk litt. Men det endte noe bra, mer eller mindre, vil jeg si da. Og folk trodde kanskje at de skulle gå videre til Hollywood og litt forskjellige sånne ting, men det gjorde vi ikke. Det var ikke på det nivået.